Hvordan synes du turen gikk i dag? Ja, det gikk alles utomordentligt, men når man vinner så kommer ikke noe mye snøy direkte med. Og du glad for seieren? Ja, absolutt. Det her et lopp som jeg vil ha vunnet i flere år. Jeg har vært 3, 2 ganger og 4 en gang, så det var fantastisk skjønt å få vinne. Hvordan var formen? Ja, det er altså litt... Ja, jeg var jo helt klart i bra form, men sen hadde jeg fantastisk glid. Slet lite med fæste, så det er svårt å si. I början trodde jeg var riktig dårlig form, kan jeg si. Men sen hadde jeg noen mega grymme skider, så det gikk det lett på slutet. Hadde du noen ulykker eller uheld? Nei, men jeg tappet... Jeg hadde nå sikkert 1,5-2 minutter opp til tætetog. Og da gikk jeg på alt vi hadde nedfør der mot... Kanskje vi... Ja, det var 20-25 km. Og sen kom jeg precis og så jeg dem på. Så da var det... Hvilken del synes du var tyngst? Ja, tyngst det. Jeg slet jo mest i backarna helt klart. Det gjorde jag. Och sen sista 2-3 km, 2 km var jag extremt trött också. Hur då när Birkebeinern i förhåll till Vasaloppet? Nej, Birkebein är ett helt annat lopp. Det är alltså så här kuperat, det är inte många, det är mest kuperat eller långlopp vi kör. Så det är mer som en traditionell 5 mil egentligen. Så du vill delta igen? Ja, absolut, det kommer jag göra. Det kommer jag göra. Tusen tack.